Hejsan och välkommen till detta kurset som ska handla om bruk av Google AdWords. I denna videon då ska vi se på varför du bör annonsera på nät. Om du likar det eller inte, trenden är att reklamekronor flyttas över till digitala kanaler. Vill du nå dagens befolkning så vill nätannonsering ge dig stora möjligheter. Men varför är det så att fler och fler väljer att annonsera på nät till fördel för att annonsera genom traditionella kanaler som TV, radio, avis och magasiner? Jag tror det är många grunder för det. Men nu ska vi se på de tre viktigaste grunderna. Nummer 1. Det är enkelt att måla effekten av dina kampanjer. Det är en väldigt viktig grund. Som den amerikanske businessman John Vandermaker, låt mig säga det riktigt. Han sa i sin tid: halvparten av pengene jeg bruker på annonsering er bortkastet. Problemet er at jeg ikke vet hvilken halvpart. Med Google AdWords så kan du enkelt måle effekten av alle dine kampanjer helt ned til den minste detaljen. Det betyr at du enkelt kan måle ROI, Return of Investment, på norsk, avkastningen på en investering. Den grunn nummer to, det er at dette her er veldig kostnadseffektivt. Du kan selv bestemme om du vil betale hver gang noen klikker på din annonse, hver gang din annonse vises, eller hver gang din annonse konverterer en besøkende til kunde. Du kan bestemme hvor mye du er villig til å betale for et klikk, eller en visning, eller en konvertering. Du kan bestemme ditt totale budsjett. Kort oppsummert, du har full kontroll over utgiftene. Nummer 3. Det er svært målrettet. Det betyr, du kan lage kampanjer som er svært målrettet. Du kan med andre ord bestemme hvem som skal se dine annonser. Hvor i landet kommer de fra? Hvilke språk bruker de? Hvilken interesse har de? Mulighetene er uendelige. Og i dette kurset her, da skal vi snakke mye mer om alt dette, og du kommer til å få en solid innføring i hvordan du bruker Google AdWords. Og da kan vi fortsette i neste video.